I dette huset skal vi male trappen. Den tidligere lakkert og skal nå få en dekkende gråfarge. For denne jobben trenger du maskeringsteip og dekkeplast, bresparkel, mikrofiberklut, klut, skrape, slipeverktøy, slipekloss, minirullesett og pensler. Start med å dekke til gulvet. Vask godt over alle overflater med gulvrens. Se malingleverandørens anbefalinger. Skrap bort løs maling eller lakk og eventuelle ujevnheter. Så sliper du lett over, slik at malingen fester seg bedre til overflaten. Tørk bort alt slipestøvet med en grov mikrofiberklut. Om det fare for gjennomblødning, påfør kvist og sperregrunning på hele gulvet. Sparkle over alle ujevnheter og spikerhull. La det tørke og slip over. Sparkelen kan krympe når den tørker, så gjenta flere ganger for å oppnå et bra resultat. Tørk bort alt støvet og beskytt veggen med maskeringsteip. Det nå klart for å male, men først en liten velfortjent 5 minutter. Et lite tips når du skal male en trapp som må brukes under malingen, å male annethvert steg. Marker de stegene du ikke skal male. Start med en liten pensel og mal langs kantene. Så bruker du minirull på de store flatene. Rullene etterlater en liten struktur i malingen, så etterstryk med en pensel om du vil ha en fin, glatt overflate. Mal alle kantene. Du trenger bare å spare selve steget som du må trå på. Når malingen har tørket, flytter du kryssene og maler resten av trappen. Mal så mange ganger som det anbefalt av malingsprodusenten.